Markedslikevekt. Et marked er et fysisk eller virtuelt sted der goder og penger bytter hender. Det som tilbys og etterspørres er vanligvis varer eller tjenester, men kan også være penger, for eksempel i form av fremmed valuta. Pengene fungerer normalt som byttemiddel som gjør transaksjonene i markedet mulig og fører til at det etableres en markedspris. Den avslører hvor mye etterspørrerne verdsetter gode, og hva godets alternativkostnad er. Hva vi mener med det, kommer vi tilbake til når vi går mer i dybden av markedsteorien senere. I dag skal vi bare se på en av de mest grunnleggende egenskapene til markedet. Det er nemlig slik at et velfungerende marked normalt vil være i en likevektssituasjon. Jeg skal nå beskrive nærmere hva vi mener med det. Vi skal ta utgangspunkt i en modell av markedet som vi tegner inn i et diagram med kvantum av et gode på første aksen og prisen på andre aksen. Vi bruker symbolene X for kvantum og P for pris. En slik modell er egnet til å analysere sammenhenger mellom pris og kvantum. I vår markedsmodell skiller vi mellom to typer aktører, som vi kan kalle tilbydere og etterspørrere. Aktørene i markedet er representert ved hver sin kurve, kalt tilbudskurven og etterspørselskurven. De viser sammenhengen mellom pris og kvantum for hver kategori av aktører. Vi begynner med etterspørselskurven. Generelt vil de som etterspør et gode foretrekke å kjøpe det til lavest mulig pris. Jo lavere pris, jo mer etterspør de, og vice versa. Når prisen stiger, vil de ha en tendens til å redusere sin etterspørsel. Vi forventer altså en negativ sammenheng mellom pris og kvantum på etterspørselssiden i markedet. Dette er en kurve som passer med den beskrivelsen. Kurven kan i prinsippet ha en hvilken som helst fasong så lenge den er fallende. Det er vanskelig å observere kurven i virkeligheten, så det er sjelden vi kan gi den en presis beskrivelse. Og i mangel av bedre informasjon pleier vi å anta at sammenhengen er lineær. Selv om det er feil, kan det være en god tilnærming. Vi vil derfor benytte en etterspørselskurve som ser slik ut i vår modell. Funksjonen til en lineær kurve som faller fra venstre mot høyre har denne generelle formen. Siden kurven er tegnet inn i et diagram med P på andre aksen, har vi latt P være den avhengige variabelen og X den uavhengige. Når begge variablene har blitt merket med bokstaven E, er det for å identifisere dem som henholdsvis pris- og mengdevariabelen i etterspørselsfunksjonen. A og B er parametere, og vi forutsetter at begge er positive. I mange situasjoner trenger vi markedskurvene også uttrykt den motsatte veien, det vil si med X som den avhengige variabelen, og i denne gjennomgangen dukker det opp. Å snu funksjonen rundt så den viser X som funksjon av P er gjort i noen få enkle trinn. Jeg vil ikke lese hele utledningen. Har du behov for å gå utledningen nærmere etter i sømmene, kan du gjøre det på egen hånd etterpå. I det følgende skal vi bruke begge formene av etterspørselsfunksjonen. Så går vi til tilbudskurven. På tilbudssiden gjelder det motsatte. Tilbyderne ønsker å selge godene sine til høyest mulig pris. Jo høyere prisen er, jo mer kan de tilby. Går prisen ned, vil de redusere tilbudet sitt. Det betyr at vi forventer en positiv sammenheng mellom pris og kvantum på tilbudssiden i markedet. Denne kurven stemmer med den antakelsen. Men de samme kommentarene gjelder her som i sted. Vi har sjelden presis informasjon om fasongen til tilbudskurven, men en lineær kurve er antakelig en god tilnærming. Vi bruker derfor en tilbudskurve som ser slik ut i modellen vår.
Her har vi en generell utgave av tilbudsfunksjonen, uttrykt med prisen P som avhengig variabel. Vi merker variablene med bokstaven T for å vise at de hører hjemme i tilbudsfunksjonen. Bokstavene C og D er parametere. Vi forutsetter at parameteren D er positiv, mens vi ikke legger noen restriksjoner på C. Siden vi har behov for funksjonene både på prisform og mengdeform, snur vi også denne. Her er begge kurvene tegnet inn i samme diagram. Der de to kurvene skjærer hverandre, er både pris og kvantum identisk for begge to. Selvfølgelig er det der markedslikevekten befinner seg. Når pris og kvantum er lik koordinatene til dette skjæringspunktet, er prisen lik likevektsprisen, og kvantumet er lik likevektskvantumet. Vi antar at alle aktørene i markedet forholder seg til den samme prisen. Når markedet er i likevekt, er også tilbudt kvantum lik etterspurt kvantum. Samme pris betyr at tilbudsprisen er lik etterspørselsprisen. Samme kvantum betyr at tilbudskvantumet er lik etterspørselskvantumet. Vi kan velge enten det ene eller det andre betingelsen som utgangspunkt for å finne skjæringspunktet. Hvis vi har fått funksjonene oppgitt på prisform, setter vi dem simpelthen lik hverandre og løser for variabelen x. Vi får at x er lik et uttrykk som bare inneholder parametere. Kjenner vi dem, kjenner vi løsningen. Når vi har funnet kvantumet, kan vi enkelt finne prisen ved å sette kvantumet inn i en av de to prisfunksjonene. Når vi løser for skjæringspunktet, skal begge prisfunksjonene gi samme resultat. Har vi fått funksjonene oppgitt på mengdeform, gjør vi det motsatte. Da er det de funksjonene vi setter lik hverandre og løser for variabelen p. Vi får at p er lik et uttrykk med bare parametere. Og kjenner vi parametrene, da kjenner vi løsningen. Når vi kjenner prisen, kan vi enkelt finne kvantumet ved å sette prisen inn i en av kvantumsfunksjonene. Når vi løser for skjæringspunktet, skal det gi samme resultat. Så ser vi på et talleksempel. Vi har fått oppgitt to markedsfunksjoner på prisform. Det er ikke slik at du alltid må snu disse funksjonene straks du ser dem, men akkurat nå ønsker vi å gjøre det. Først snur vi tilbudsfunksjonen. Så snur vi etterspørselsfunksjonen. Dette er elementær algebra, så det bruker jeg ikke tid på å kommentere, men har du behov for det, kan du gjøre denne operasjonen selv etterpå. Vi setter først prisfunksjonene lik hverandre og løser for kvantumet x. Så setter vi resultatet inn i begge prisfunksjonene for å se om de gir samme resultat. Og det gjør det. Begge prisene er lik 7, så da har vi likevekt. Grunnen til at vi ønsker å ha funksjonene på begge formene kommer vi til nå, for nå skal vi se på situasjoner der markedet ikke er i likevekt. Vi har jo funnet ut at likevektsprisen i dette markedet er 7. Men hva hadde skjedd om prisen hadde vært høyere enn 7? Når prisen er høyere enn likevektsprisen, vil prislinjen skjære etterspørselskurven til venstre for likevektspunktet. Samtidig skjærer den tilbudskurven til høyre for likevektspunktet. Det betyr at kvantum etterspurt er mindre enn likevektskvantumet, mens kvantum tilbudt er større.
Det betyr at vi har et tilbudsoverskudd. Her er det markert. Figuren viste at vi får tilbudsoverskudd når prisen er høyere enn likevektsprisen. La oss si prisen er 8. Vi setter pris lik 8 inn i begge funksjonene på mengdeform og ser hva som skjer. Da får vi at kvantum tilbudt ikke er lik kvantum etterspurt. Tilbudet er 4,5 enheter av gode, mens etterspørselen er 3 enheter. Dette markedet er åpenbart ikke i likevekt. Tilbudet er større enn etterspørselen. Differansen er 4,5 minus 3, som blir 1,5. Vi har et tilbudsoverskudd på 1,5 enheter. Basert på dette funnet kan vi faktisk generalisere og påstå at når prisen er over likevektsprisen, vil vi alltid ha tilbudsoverskudd. Ved tilbudsoverskudd opplever produsentene at produktet hoper seg opp på lageret fordi de ikke får solgt alt det de har produsert. Dette er en ille situasjon å befinne seg i, så de vil raskt begynne å se seg om etter løsninger. De kan prøve å øke avsetningen ved å tilby produktet til en lavere pris. Eller så kan de tilpasse seg den lave etterspørselen ved å redusere produksjonen. Konklusjon. Ved tilbudsoverskudd vil det være en tendens i markedet til å underby prisen. Så ser vi på konsekvensene av at prisen er lavere enn likevektsprisen. Vi ser av figuren at ved denne lave prisen skjærer prislinjen tilbudskurven til venstre for likevektspunktet, mens den skjærer etterspørselskurven til høyre for likevektspunktet. Det betyr at tilbudet er lavere enn likevektskvantumet, mens etterspørselen er større. Og vi merker oss at etterspørselen er større enn tilbudet. Det betyr at vi har etterspørselsoverskudd. Det ser vi her. La oss ta også dette algebraisk. Vi får altså etterspørselsoverskudd når prisen er lavere enn likevektsprisen. Vi sjekker kvanta når prisen er 6. Igjen får vi to forskjellige verdier for kvantumsvariabelen. Tilbudt kvantum er nå 2,5, mens etterspurt kvantum er 4. Differansen er 4 minus 2,5, som blir 1,5. Vi har ikke likevekt. Tvert om, vi har et etterspørselsoverskudd lik 1,5 enheter. I vår markedsmodell får vi alltid etterspørselsoverskudd når prisen er lavere enn likevektsprisen. Ved etterspørselsoverskudd opplever konsumentene at de ikke får tak i så mye av gode som de ønsker å kjøpe. De mest betalingsvillige, som antakelig er de som er mest misfornøyd med situasjonen, kan forsøke å skaffe seg mer av det ved å tilby en høyere pris. Konklusjon. Ved etterspørselsoverskudd vil det være en tendens i markedet til å by opp prisen. Markedslikevekt er en tilstand hvor tilbyderne ønsker å tilby nøyaktig samme mengde av et gode som etterspørrerne ønsker å etterspørre. Siden det ikke finnes overskudd eller underskudd i markedet, vil prisen ha en tendens til å være stabil.